Ja, da vil jeg ønske alle sammen hjertelig velkommen til dette miniseminaret, som har et tema som bør absolutt engasjere de fleste. Terrorbombing. Hvor godt er Norge forberedt? Mitt navn er Øyvind Strammann. Jeg representerer Luftmilitært Samfunn. Og dette miniseminaret er et samarbeid mellom da Luftmilitært Samfunn, Atlanterhavskomiteen og Den Norske Forsvarsforening. Hvor da LMS, Luftmilitært Samfunn, har hatt lid på dette. Veldig glede at så mange har funnet oppfinnet fram til tredje etasje i Forsvars- og Sikkerhetspolitikkens hus. Til å lede oss gjennom øvelsen så har vi hentet inn Christian Bugge-Hjort. Christian, han har en lang karriere innenfor journalistikk og kommunikasjon. Han har vært generalsekretær i Forsvarsforeningen i 10 år. For den innsatsen han har gjort for Forsvarsforeningen har han mottatt Forsvarsforeningens hedersmedalje. Han har også vært med i å kommunisere 2 forsvarsstudier, da først for Frisvold og deretter for Sverre Diesen. Og Christian Bugge-Hjort har også fått Forsvarets fortjenstmedalje med Lærbergeren for sin informasjonskamp for Forsvaret til Forsvarets beste. Vær så god, Christian. Ja, jeg må jo bare si at jeg kunne ikke ønsket meg en bedre introduksjon, for å si det på den måten. Jeg hadde ikke gjort det bedre selv. Vi har et opplegg i dag hvor jeg kommer til å si litt grann, liksom sette stemningen litt innledningsvis, si litt om hvordan jeg opplever situasjonen senere. Så dette er jo et miniseminar. Så senere så har jeg altså 4 innledere, eller 4 vi, som skal bruke 10 minutter hver, på å informere om sine respektive områder og problemstillinger som liksom gjelder deres sektorer, da, kan vi si. Og det blir veldig interessant, og til slutt så tror jeg at jeg skal bruke ganske mye av tiden til å gi dere i salen ordet og med å komme med spørsmål og så videre. Men vi kommer til å ta en liten oppsummering da her oppe også da. La meg si det slik at krigen i Ukraina, den har faktisk bidratt, altså dere ser det her, vi har sett disse bildene. Det er ekstremt dramatiske bilder vi ser i avisene, og disse bildene og har faktisk til en viss grad, kan man si, åpnet øynene for det norske folk. Og det er kanskje noe av grunnen til at det er så mange til stede her i dag, at dette er en alvorlig ting som vi er nødt til å ta innover oss, også her i landet. Men når man sier at det har åpnet øynene så, for det norske folk, så vil jeg si bare i noen grad. Fortsatt er naiviteten stor, og mange tenker, dette kan jo ikke skje oss. Og, ikke minst, dette er ikke bare et privat fenomen, heller ikke våre politikere eller myndigheter, for øvrig, har vært villige til å prioritere sikkerhet. Det vi i dag vet, og det vet vi jo også da gjennom de seminarene og det som har foregått her i Arendalsuka, det har kommet veldig opp i dagen, det er at manglene er enorme, både på militær og sivil side. Man kan spørre seg, og det er jo et interessant spørsmål, synes jeg, om det i det hele tatt er mulig, om det i det hele tatt er mulig å få tilført de midlene som skal til for å få dekket forsvarets behov, og ikke minst da de behovene vi har for sikkerhet ellers i samfunnet. Altså, hva vil dette føre til, disse to kommisjonene, altså disse kommisjonene som har levert sine innstillinger, forsvarssjefen og så videre, hva vil det føre til når alt kommer til alt? Jeg må si at jeg er litt skeptisk på den politiske prosessen fremover. Dette skal vi sikkert få høre mer om. Og dette er altså da et miniseminar i terrorbombing i regi av Norges Forsvarsforening, Luftmilitært Samfunn og Den Norske Atlanterhavskomité, ikke minst. Og vi organisasjonene, vi har lenge advart mot at vi kan bli utsatt for den formen for krigføring som vi skal snakke om i dag. Vi har veldig lenge faktisk tatt til orde for at såvel sivile som militære objekter, og ikke minst befolkningen, må beskyttes i en krise og en eventuell krigssituasjon. Og det er ganske kuriøst å tenke på at den amerikanske hovedstaden og Det Hvite Hus gjennom 15 år
har vært beskyttet av det norskproduserte NASAMS-systemet, mens vår egen hovedstad ikke er det. Heller ikke beskyttelse av våre militære baser er tilfredsstillende. Det er allerede konstatert. Til tross for at flere forsvarssjefer gjennom en rekke år har etterspurt mer luftvern. Antagelig forgjeves, fordi det koster veldig, veldig, veldig mye penger. Det er også kuriøst at det ikke er bygget tilfluktsrom her i landet siden 1998. Antagelig fordi kommunene har andre ting å stelle med, og ikke tar sikkerheten alvorlig nok. Alt dette vil komme frem i dette miniseminaret, som sagt vil avsluttes da med spørsmål fra dere som sitter her i salen. Opplegget er slik at de fire innlederne, de får 10-15 minutter på seg, og det er fire kapasiteter i aller høyeste grad som skal i ilden i dag, og som opptrer som aktører i den sammenheng. Først så er det da den meget, for å si det sånn, den meget frittalende Harald Høybakk, den meget fritt, oberstløytnant, professor, kan du reise deg forresten? Det er litt sånn flaut å stå sånn og nikke og sånn, jeg kjenner liksom til det, men det må til. Oberstløytnant, professor, nestkommanderende ved Forsvarets museer. Du har mastergrad i historie fra Glasgow, og du har en doktorgrad i filosofi fra Universitetet i Oslo. Historiker. Meget kompetent. Og så, takk skal du ha, og så har vi den minst like frittalende Arne Bård Dahle. Du må reise deg. Ja. Du har vært i ilden mange ganger, det har dere begge, men du må reise deg. Det er sikkert flere av dere som har sett meg før under Arendalsuka også. Ja, og vi er jo så heldige, for vi har jo Arne Bård, er jo president i Norges forsvarsforening. Han er, hvis dere ikke er klar over det da, generalløytnant og tidligere nestleder i Forsvaret. Han er sjef for forsvarsstaben, med andre ord. Men så har han da også en erfaring som er veldig verdifull, som observatør fra OSSE i Donbass-regionen i Ukraina, og det er jo en meget aktuell kunnskap, som vi alle skjønner. Har Russland oppnådd det de ønsker med terrorbombingen i Ukraina, Arne Bård? Det er et av de spørsmålene som du skal besvare. Og så lurte jeg jo på hvor frittalende da Øystein Knudsen junior er. Han ser dere her, med fire stjerner. Sjef for Sivilforsvaret. Jeg visste ikke det, men jeg hadde en liten samtale med han like før møtet, og jeg tror han er meget frittalende. Det kommer han til å være i kveld, så det er vi glad for. Og jeg har også en mistanke da, for å si det sånn, om at han har sine tvil om hvor godt forberedt vi er her i landet når det gjelder sikkerhet. Og så vet vi da at oberstløytnant Stian Nergård Nilsen, han er sjef for luftvernbataljonen på Evenes. Du er i ferd med å bygge opp Evenes med NASAMS-3, ikke sant? Og vi vet jo også at han er heller ikke fornøyd med tilstanden i Norge, hverken på militær side eller på sivil side, og vi gleder oss til også å høre hva du har å si om det. Og da er grunnen min innledning over. Den var lang og kanskje, jeg håper å si, ikke innholdsløs, men og muligens og forhåpentlig innholdsrik og vekket forsamlingen kanskje til en viss grad. Da kan jeg bare si at det er scenen din da, Harald. Vær så god. Du kan stå der eller her. Ja, der står du her. Takk for introduksjonen, og jeg skal ikke være veldig frittalende her, fordi at jeg skal gi dere et historisk bakteppe. Det er oppdraget, å prøve å si at en del av de tingene som kommer til å diskuteres etterpå, det er ikke helt nytt i et historisk lys. Så det er i min kapasitet av museumsmann egentlig, at jeg står her. Jeg har aldri tidligere sett, og kan heller ikke forestille meg, et frykteligere og mer storslått syn. Ordene tilhører den brittiske offiseren George Jackson, som befant seg ombord i det brittiske flaggskipet HMS Prince of Wales. Han sto og så på virkningen av bombardementet den brittiske eskadren han var en del av hadde satt i gang over København. Hadde man ikke visst bedre, ville man ha trodd at det var et spektakulært fyrverkerishow
men dette var sprengbomber og brandgranater som spredte død og ødeleggelse i kongens by. Som Jackson skrev til sin kone, «Vi så og hørte det fortsette etter daggry mens vi lå i våre køyer. Jeg kan ikke beskrive hvilken forferdelig virkning det hadde på meg, mens ødeleggelsene skred frem. Vår kahytt ble opplyst av et intenst rødt skjær og sank tilbake i mørket i takt med at flammene steg og sank. Dette mens skipet skalv og hver planke rystet av salvene fra kanonene. Ak, stakkars dansker, jeg kan ikke la være å ha medlidenhet med dem.» Sitat slutt. Den britiske bombingen av København i 1807 er et av de første kjente eksemplene i historien på terrorbombing og angrep mot sivilbefolkningen med langtrekkende ild, med den hensikt å påvirke de politiske myndighetene. Sivile har selvfølgelig blitt angrepet i krig lenge før 1807, men stort sett alltid fordi de kom i veien, det vil si befant seg inne i befestede byer som fienden vil innta. Om vi med terror forstår en handling hvor man med hensikt angriper uskyldige for å skape en instrumentell frykt, startet det hele kanskje ved København. Instrumentell fordi britene ikke hadde noe interesse av å plage danskene i seg selv. Frykten britene skapte i byen skulle brukes til noe, nemlig å få kloa i verdens da femte største marineflåte. Av frykt for at Napoleon skulle ta den, hadde britene besluttet å beslaglegge den dansk-norske flåten. Som man kan forestille seg, ville det vært veldig krevende å ta hele flåten med makt om danskene satte seg til motverge. Og siden danskene ikke ville gi den fra seg frivillig, besluttet britene å terrorisere København, rett og slett. Tre netter med bombing av den danske hovedstaden tok det før de danske myndighetene aksepterte vilkårene. Da også det symboltunge tårnet til vår frue kirke deiset i bakken, hadde danskene fått nok. Man antar at så mange som 2000 av byens innbyggere kan ha omkommet i granatnedslag, eksplosjoner og brander. Nær 400 hus ble totalskadet, og man finner fremdeles prosjektiler i københavnske murvegger etter disse redselsnettene. I lys av hva andre europeiske byer har opplevd, både da og senere, er ikke disse tallene spesielt store. Men vi skal huske at danskene genuint ønsket å være nøytrale i denne krigen, og hadde ikke gjort noe for å fremprovosere det de nå ble utsatt for. Bombardementet hadde vært en ytterst skremmende opplevelse, og har traumatisert danskene frem til denne dag. Selv om terrorbombingen av København hadde vært en dundrende suksess, hadde også mange briter en dårlig smak i munnen. At briter seilte av sted med hele den danske flåten, inkludert utstyr og forsyninger, fikk dem i manges øyne, også sine egne, til å fremstå som lite annet enn sjørøvere i aller høyeste potens. Selv kong George fant angrepet på København særdeles umoralsk. Dette har fulgt terrorbombing frem til denne dag. Det er ikke noe man er spesielt stolt av å drive med. Utover 1800-tallet fulgte det mange flere eksempler på slike kanonbåtdiplomati, hvor den militært sterke kunne tvinge frem avtaler av ulike slag ved bruk av overlegen militærmakt eller ved trusler av bruk, med bruk. Når man kunne terrorisere folk til å gi etter med skipsartilleri, hva ville man ikke da kunne oppnå med fly og ballonger? Det var grunn til å frykte det verste. Alt i 1899, lenge før de første flyene kom på vingene, ble det avholdt et møte i Haag hvor 26 stater blant annet forsøkte å bli enige om regler for krigføring i lufta. De ble enige om et midlertidig forbud mot prosjektiler og eksplosiver sluppet fra ballonger og andre tilsvarende innretninger. Til tross for slike juridiske fremstøt ble byer bombet fra luften under Første verdenskrig. Med datidens teknologi var imidlertid evnen til å navigere og treffe mål ytterst begrenset. Det samme var bombelasten man kunne ta med seg. De strategiske bombeangrepene som fant sted under Første verdenskrig fikk derfor raskt preg av terrorbombing, hvor hensikten var å undergrave motstanderens vilje til å føre krigen videre. Byer var alt man i praksis klarte å treffe. Men operasjonsformen hadde ikke helt den uttelling man håpet på. Tyskerne bombet Storbritannia under Første verdenskrig. Angrepene kostet til sammen 1400 britiske menneskeliv. Til sammenligning ble ca. 2000 briter drept i trafikkulykker bare i 1913. En tydelig politisk effekt av bombingen var at britene i april 1918 etablerte The Royal Air Force som en egen forsvarsgren, som den første i verden. Hensikten var både å bekjempe fremtidige tyske bombeangrep på britiske byer og gjøre seg i stand til selv å bombe tyske byer en gang i fremtiden. Mange luftmilitære erfaringer gikk imidlertid raskt i glemmeboka etter krigen. Det som fikk mest oppmerksomhet var luftmaktens strategiske effekt.
Ikke den effekten flybombing hadde hatt, men den effekten det kunne få i fremtiden, om bare flyenes lastekapasitet, rekkevidde og navigasjonsmidler ble bedre. Den som drev disse tankene lengst var den italienske flygeneralen Guido He. Han mente at det magre resultatet skyldtes manglende kapasitet, ikke feilslått strategi. Den eneste måten å unngå den endeløse skyttegravskrigen på i fremtiden var ifølge Dohé å gjøre krigen så fryktelig at fiendens befolkning nektet å være med. For å få en ende på frykten og lidelsen vil selvoppholdelsesdriften gjøre at befolkningen raskt vil reise seg og kreve en slutt på krigen, og det lenge før hæren og marinen i det hele tatt har rukket å mobilisere. Frykten for hva luftmakt kunne påføre menneskeheten vokste gjennom hele mellomkrigstiden, og kulminerte med den britiske politikeren Stanley Baldwins advarsel fra 1932 om at «the bomber will always get through». Om krig brøt ut i Europa ville helvete bryte løs, og ingen kunne hindre det. Marerittet som ble malt av utbombede byer gjorde at man igjen forsøkte å bli enige om regler for luftkrig. Arbeidet kom ikke helt i mål, men da krigen i Europa brøt ut i september 1939, ba president Franklin D. Roosevelt innstendig om at de krigførende ikke under noen omstendigheter ville bombe sivilbefolkning eller såkalte åpne byer fra luften. Da krigen kom til Europa, startet luftmakten igjen med å skuffe stort. Bombingen av Guernica i 1937, Warszawa i 1939 og Rotterdam i 1940 var tragisk for dem som ble rammet, men hadde ingen krigsavgjørende effekt. Statsminister Winston Churchill ble rasende da det gikk opp for ham høsten 1941, hvor tannløs luftmakten igjen hadde vist seg å være, og skrev til sjefen for luftforsvarsstaben, Sir Charles Portal, og jeg siterer, «Før krigen ble vi svært villedet av det bildet The Air Staff tegnet av de ødeleggelsene som ville følge av et luftangrep. Det illustreres av det faktum at hele 750 000 senger ble besørget for offre av bombeangrep, men aldri har behovet oversteget 6 000. Forestillingen om ødeleggelsene var så overdrevne at det deprimerte de statsmenn som var ansvarlige for politikken før krigen, og var en viktig grunn til at vi sviktet Tjekkoslovakia i august 1938. Sitat slutt. De britiske forhandlerne i 1938 hadde altså gitt etter for et spøkelse som ikke fantes. De hadde akseptert Hitlers krav om å få overta deler av Tjekkoslovakia av frykt for hva en ny krig kunne forårsake. Det store gapet mellom hva luftapostlene mente de kunne frembringe, og de praktiske realitetene kan altså ha medvirket til utbruddet av 2. verdenskrig. I hvert fall om vi skal tro Churchill. Men etter en ganske måteholden start, relativt sett, endte begge sider i krigen med å bombe hverandres byer fullstendig skånselsløst. Igjen satt de som hadde gjennomført dette med en dårlig smak i munnen. Royal Air Force Bomber Command opererte fra krigens første til krigens siste dag, og ingen andre britiske avdelinger hadde så store tapstall som dem. Likevel fikk de ikke sin egen kampanjemedalje, og havnet fullstendig i skyggen av Fighter Command. Deres sjef, Sir Arthur Bomber Harris, endte med å dra i eksil. Det var de politiske myndighetene i London som hadde stått for strategien, som de nå ville ta avstand ifra. Bombing av sivile var lenge det eneste britene kunne foreta seg, men det var ingenting å være stolt av. Økonomen John Kenneth Galbraith ble også ganske sjokkert da han og hans kolleger etter 2. verdenskrig slutt oppdaget at Tysklands krigsproduksjon ikke hadde blitt nevneverdig redusert som følge av de massive allierte bombeangrepene. Tyskernes krigsproduksjon hadde steget jevnt og trutt gjennom hele krigen. Den eneste konklusjonen forskerne kunne trekke av funnene var at strategisk bombing ikke hadde vunnet 2. verdenskrig. I beste fall hadde bombekampanjen gjort det litt lettere for bakkestyrkene å vinne frem. Vi begynte å skjønne at vi sto overfor en av de største, kanskje den største feilberegningen under hele krigen. Etter så massive ødeleggelser er det også lite som tyder på at den psykiske effekten av å bli bombet var slik Dohé og andre la til grunn. Folk blir ikke fredeligere innstilt av å bli bombet. De blir sinte, innbitte og hevngjerrige. Før krigen hadde de fleste regnet med at bombekrig slik Dohé hadde skissert den ville være kortvarig og sannsynligvis avgjørende. I stedet endte luftkrigen som en like lang og energitappende affære som skyttegravskrigene hadde vært en generasjon tidligere. Ressursbruken og mannefallet var enormt, og resultatet sto på ingen måte i forhold til forventningene. Den tyske viljen til å slåss var heller ikke nevneverdig redusert. De ga ikke opp før den røde armé sto på taket av førerbunkeren i Berlin.
At danskene ga opp etter 3 dager i 1807 skyldes at de var fullstendig forsvarsløse, og at det var noe konkret de kunne gjøre for å få en slutt på det. Strategisk bombing med artilleri og missiler, med den hensikt å terrorisere sivilbefolkningen, har blitt Putins signaturoperasjoner i Ukraina-krigen. Spesielt etter at han skiftet fokus fra Kiev til Donbass i april 2022. De enorme flyktningestrømmene viste at bombing åpenbart hadde virkning. Folk ble livredde, spesielt når de forsto at russerne like gjerne bombet evakueringssenter, sykehus, barnehager og boligblokker som kritisk infrastruktur og militære mål. Det var likevel langt fra mange nok som flyktet til at dette avgjorde krigen. Russernes straffe- og utpressingsstrategi i Ukraina hadde liten innledende effekt fordi den ikke maktet å frembringe en fullstendig ukrainsk håpløshet. Grunnen var selvfølgelig ukrainernes evne og vilje til å forsvare seg. Kanskje var terrorbombingen mer et uttrykk for en feilslått strategi og for frustrasjon og avmakt enn for en gjennomtenkt plan. Det styrket snarere enn svekket den ukrainske kampmoralen. Men hva om et land uten effektivt luftvern skulle få samme behandling? Er det grunn til å tro at utfallet vil bli noe annet enn i København i 1807? Og husk da, mine venner, at det bare er luftvern som finnes fysisk og som har trente mannskaper som kan skyte ned bombefly, droner og kryssemissiler. Luftvern som kun finnes i stortingsdokumenter har ikke den evnen. Ingen kan heller søke tilflukt i tilfluktsrom som er låst eller som ikke finnes. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk skal du ha. Da går vi rett over til Arne Bård Dalhaug. Har den terrorbombingen som i dag foregår i Ukraina den tilsiktede virkning? Det er jo the crucial question. Arne Bård, er du klar? Jeg er klar, vi bare må mekke litt. Ja, tusen takk. Det var et spennende og godt foredrag som vi fikk innledningsvis om historien rundt terrorbombing. Det som jeg kanskje ville sagt umiddelbart er at det som på en måte skiller den russiske terrorbombingen fra det som du beskrev, nemlig at det ikke ble følt noen stolthet rundt det, er kanskje den virkelig store forskjellen i dag. Fra russisk side er det ingen signaler som tyder på noen skam overfor å gjennomføre noen form for krigsforbrytelser, hverken i form av terrorbombing eller i form av krigsforbrytelser begått på bakken. Det er relativt unikt, i hvert fall i moderne krigshistorie, at man har en krigførende makt som altså regelrett hyller krigsforbrytelser begått av egne. Det er en helt unik situasjon sammenlignet med hva vi normalt har antatt og forstått rundt dette. Og det er en alvorlig og viktig situasjon å være oppmerksom på. Det forteller også noe om de store kulturforskjellene mellom det russiske samfunnet og det vestlige. Kan vi gjerne komme tilbake til hvis det skulle være av interesse. Så da skal jeg si noen ord om dette. Skal jeg bare se om jeg treffer de rette pilene her. Yes. Jeg bruker noen kart og litt bakgrunn. Jeg kommer til å si litt om russiske missiler, litt om ukrainsk respons. Det skal snakkes mer om luftvern, så jeg skal ikke bruke så veldig mye tid på tekniske ting. Men la meg erfaringsmessig, så er det greit bare nå å minne om at dette foregår akkurat nå mens vi snakker, eller i hvert fall for 2 dager siden. Dette var overskriften i går i Associated Press. Slik at dette er altså på ingen måte noe som har forsvunnet fra arenaen i den russiske tilnærmingen. Og hvorfor skjedde dette jo? Det var i korthet, antar man, et forsøk fra Russland på å ramme alle ledd i den kjeden som altså bringer de franske og brittiske kryssemissilene til å virke, altså Storm Shadow og Skalp-missiler. Det er en veldig omfattende operasjonssikkerhet fra Ukrains side, både med flytting av fly, piloter,
vedlikeholdsinstallasjoner og alt mulig for å kunne holde virksomheten gående under russisk bombardement. Så de siste dagene har man da helt åpenbart rettet oppmerksomheten mot all form for infrastruktur og mennesker som bidrar til at man også holder det ukrainske flyvåpen operativt og ikke minst får levert de kryssemissilene som har ganske stor effekt. Hvorfor viser jeg dette kartet? Jo, fordi at hvis vi skulle tenke i forhold til Norge, så må vi være klar over hvor veldig stort Ukraina er. Dette er Ukraina lagt inn over Europa, og det dekker i grunn mesteparten av kontinentet. Et land med vesentlig mindre landområder enn oss, enn Ukraina, og med mye mer konsentrert infrastruktur, vil selvsagt være mer utsatt enn Ukraina er. Det er også noe å ta med seg hvis man skal overføre ting til norske forhold. Hva er denne størrelsen sånn veldig grovt? Jo, hvis vi tar utgangspunkt i elven Dnepr og ser på områdene øst for Dnepr, så er de omtrent på størrelse med Storbritannia. De som ligger vest er enda større. Slik at vi snakker altså om et enormt landområde som skal dekkes. Hvis man først skal påvirke noe særlig med terrorbombing. Hvordan har dette forløpt? Jo, en annen viktig faktor jeg ofte understreker er at det er jo først og fremst sånn at det er ikke mer enn 16-17%, litt hvordan man regner, av Ukraina som akkurat nå er okkupert av Russland. Noe mer enn periode tidligere. Men i praksis betyr dette at mesteparten av Ukraina har jo aldri sett en russisk soldat på bakken. Men de er selvsagt betruffet av missiler og sanseløs terrorbombing. Dette er bare to bilder fra Lviv og fra Kiev i forbindelse med missilangrep for noen uker siden. Sånn at det er to helt forskjellige kriger på en måte, men det er klart terrorbombingen har til intensjon å understøtte det som skjer på bakken i Donbass. Kommer litt tilbake til det. Russiske missiler, det er først og fremst missiler som har rammet, og også droner som har rammet ukrainsk infrastruktur. De gammeldagse frittfallende bombene som vi så fra Første verdenskrig har av mange årsaker selvfølgelig ikke blitt brukt. Det som på en måte er forskjellen hvis man tenker tilbake til det som en gang var Bomber Command, som også var nevnt i det innledende foredraget, så er det jo det enorme volumet av eksplosiver som ble sluppet over tyske byer. For hver fly kunne jo bære altså rundt 6000 kilo sprengstoff, ikke sant? Og hvis du da ganger opp dette med at du hadde 300-400 fly i operasjonen, så ser man hvilket volym av eksplosiver man greide å droppe over de forskjellige tyske byene. Når dette skal avstandsleveres, sånn som russerne har gjort, så er det klart at det totale volym av sprengstoff du får levert blir relativt sett mindre. Men det er selvsagt veldig mye mer presist enn det var under 2. verdenskrig. Det ble nevnt litt interessant krigshistorie. Også ballonger har jo vært brukt som bombefly i gåsøyene. De første gangen det ble brukt var østerrikerne brukte det mot italienerne i 1849. Hvor de da rett og slett brukte ubemannede ballonger med eksplosiver ombord. Det var ikke så aller verst effektivt, men alle skjønner at presisjonen var ikke veldig god. Men det var også noe som fungerte allerede den gang. Og så er det en annen viktig ting, og jeg skal ikke gå i noe detalj her, det vil bli snakket mye med luftvern senere, men det er et veldig stort utvalg av luftvern til stede i Ukraina. Og det har vært sånn at den prosentvise nedskytingen av missiler har økt over tid. Så man kan jo bare tenke seg hvor mye større ødeleggelse som ville blitt skjedd som en konsekvens av hvis man hadde hatt svakere luftvern. Det ukrainske luftvernet er godt, og det er blitt vesentlig mye bedre. Og jeg er sikker på at det blir sagt mer om viktigheten av luftvernet. Det som også er veldig interessant er jo at luftvernet har vist evnen til å skyte ned sågar hypersoniske missiler. Patriot har demonstrert at det er mulig.
slik at mulighetene for å ta ut missiler og droner har vist seg å være større, sånn som jeg leser bildet, enn hva man trodde før krigen begynte. Og det en interessant faktor å ta med seg. Hva har vært typiske mål? Jo, alle former for elektrisk infrastruktur, broer, jernbanebroer, flyplasser, gassforsyning, vannforsyning. Og så vi også selvsagt det som jeg kaller rent massedrap gjennom missiler og droner, rettet mot kjøpesentre og boligområder. Det har vi også sett veldig mye av. Slik at det et bredt spekter av missiler, som altså har rammet hele Ukraina, selv om kampene på bakken foregår i Donbass. Hva det Russland har forsøkt å oppnå? Egentlig har ikke de forsøkt å oppnå noe annet enn det som ble sagt i det innledende foredraget. Der var også Dohe nevnt, og hans tanke rundt strategisk bombing. Hvis jeg skulle nevne et bombefelttog i nyere tid, som ganske langt på vei oppfyllte målsettingene, så ville jeg sagt Jugoslavia 1999 og NATOs bombetog i noen måneder på våren i 1999 mot Milosevic-regimet. Det førte faktisk til at de serbiske styrkene trakk seg ut av Kosovo. Så har selvsagt hensikten til Russland vært å terrorisere befolkningen, slik at man får en indirekte effekt, altså forsøke å få befolkningen på grunn av det de blir utsatt for, og presse presidenten til å akseptere russiske krav. Det har igjen vist seg å ikke fungere, sånn som mange luftteoretikere kanskje har trodd. Det klart at i dette ligger også det å redusere funksjonaliteten i det ukrainske samfunnet, og ikke minst samfunnets evne til å støtte krigen ved fronten. Hvis det noe som man kan trekke som en hovedkonklusjon fra det vi nå har sett, så det viktigheten av et fungerende samfunn til å understøtte krigsinnsatsen. Det jeg sikker på vi kan kanskje få høre mer om. Men det en helt sentral ting å se de to tingene i sammenheng. Og så har det også vært rene hevnangrep, som altså har hatt til hensikt å forsøke å få Ukraina til å slutte, for eksempel med et angrep på Kerchbroen og en del andre angrep de har iverksatt på ganske fikse måter. Men det har heller ikke bidratt til at Ukraina har sluttet med dette. Slik at vi igjen tilbake til at ja, terrorbombing har virkning, men som det ble sagt, det gjør også folk skikkelig forbannet. Og det i veldig liten grad påvirket ukrainsk motstandsvilje. I den grad det har påvirket, så har det økt hatet mot Russland og økt viljen til å stå i dette. Så det stort sett det jeg har tenkt å si. La meg være sånn litt humoristisk på slutten, særlig siden Stoltenberg i byen. Som alle andre gode cartoons, så har selvsagt også den her en betydelig kjerne av sannhet. Jeg fikk den tilsendt fra noen gamle kollegaer i NATO-kvarteret som sikkert har lekt seg med PC-en etter rulltimen på en fredag. Og det klart det ingen som fortjener i større grad å bli utnevnt til NATO Salesman of the Year for 2022 enn Vladimir Putin. Han har helt klart bidratt til både NATOs samhold og utvidelse i større grad enn noen andre har gjort på uminnelig lang tid. Så det blir vel noen spørsmål etter hvert. Bildet har jeg tatt selv et sted i Donbass. Vi ser hvor det ukrainske flagget kommer fra. Vi ser solsikkerproduksjonen på bakken, og vi ser den blå vakre himmelen over Donbass. Så takk for oppmerksomheten så langt. Tusen takk. Hallo? Ja. Tusen takk skal du ha, Arne Bård. Vi har nå vært igjennom historiske aspekter ved dette. Vi har hørt om Ukraina, og det vel ikke vanskelig å tenke seg da at også Norge kan bli utsatt for terrorbombing. Jeg sa innledningsvis at vi ikke har bygget tilfluktsrom her siden 1998. Her det store mangler. Og hvorfor ikke? Hvorfor har ikke det skjedd? Og hva kan vi gjøre for å beskytte sivilbefolkningen? Øystein Knudsen, ordet ditt. Takk skal du ha. Takk.
Tusen takk, og først takk til både Harald og Anne Bård for veldig gode bakteppeintroduksjoner, både historisk og i dag. Som sjef for Sivforsvaret så leder jeg en etat som ble etablert 10. juni 1936. Det tre kvart år før bombingen av Guernica. Da var det potensialet for terrorbombing av norske byer, som var hele rasjonalet på å få på plass et sivilt utvern og et sivilforsvar, og med beskyttelse av sivilbefolkningen som kategorisk imperativ og samfunnsoppdrag. Vi den etaten som fortsatt har det oppdraget i krig. Vi skal virke i fred også, men vi har det oppdraget fortsatt i krig. Jeg tenkte jeg skulle prøve å gjøre tre ting da, som svar på moderatorens spørsmål i titlen. Hvor godt beskyttet er vi? Jeg skal forsøke å svare kort på det. Jeg skal dvele litt ved en bekymring, kanskje to. Og så skal jeg forsøke å belyse hvilke anbefalinger er det nå vi gir overordnet myndighet om hva vi bør gjøre på vårt felt. Og da tar jeg utgangspunkt i sivilforsvaret og det å beskytte sivilbefolkningen. Det jeg sier, det ganske preget av sterke møter med ukrainske kollegaer. Tilbrakt en uke med dem før sommeren i Sørpolen, Krakow. Og jeg må jo si at altså et land som har vært i eksistensiell krig siden 2014, vi skal huske at det har holdt på lenge, som skal drifte et land, for det gjør de også, ta seg tid til å møte oss, sette seg ned og dele erfaringene. Det står det umåtelig stor respekt av. Og det ikke liksom bare det at de deler, men de brutalt ærlige. De brutalt ærlige med oss, og så de brutalt ærlige med seg selv. Og da tenker jeg at da må vi også være brutalt ærlige med oss selv. Jeg tror det eneste måten å komme oss videre på på en måte at vi erkjenner hva som status. Det først da vi kan gjøre noe med dette. Så skal jeg prøve å være brutalt ærlig, uten å ta i noen retning, og så skal jeg prøve å si litt om hvor er vi. Og hvis jeg skal forsøksvis da gi litt sånn billedlig svar på spørsmålet som var tema for debatten. For sivilforsvarets del så vil jeg si at vi har igjen en grunnmur fra den kalde krigen, men vi nødt til å bygge det reisverket og de veggene og det taket som skal være oppå der. Og den jobben må vi gjøre nå. Vi har begynt på den, og skal være veldig konkret. Da jeg begynte i fjor, så stilte jeg noen spørsmål til mine. En av oppgavene våre i krig å drifte de offentlige tilfluktsrommene. Og så stilte jeg spørsmål om hvor mange av dere det på en måte som har driftet et offentlig tilfluktsrom. Med unntak av ett distrikt som tok tak i dette i forbindelse med det som heter totalforsvarsprogrammet, så det ingen. Altså det var liksom ikke befalere ute som har gjort den jobben noen gang, rent sånn praktisk. Og det litt som de bombene som finnes i stortingsproposisjonen, i det luftvernet som finnes i proppen. Dette må faktisk kunnes. Så det har vi gjort noe med, så i løpet av oktober måneden nå, så tror jeg alle avdelingene våre som skal kunne dette, både har fått opplæring og øvd fullskala. Så vi tar tak, og vi jobber systematisk med det, og det må vi rett og slett gjøre. Så til den lille, eller ikke lille, for det en stor bekymring. Begge foregående innledere har jo vist til at sivile skal beskyttes i krig. Siden 1948 så vi folkerettslig forpiktet til det gjennom Genèvekonvensjonen. Altså jeg bærer denne trekanten, som likestilt med det røde korset. Det noen av kollegaene som sier at sivile ikke legitime mål. Vi i hvert fall ikke legitime mål. Så det sånn ekstra beskyttelse. Men bekymringen min jo at i den krigen vi ser nå, så har du angriperen som rett og slett ser helt bort ifra det. Så det at vi som nasjon selvsagt skal følge de folkerettslige forpliktelsene vi har, vi skal merke det vi har, vi må basere oss på det, så må vi samtidig ta inn over oss at vi står overfor potensielle fiender som ikke gjør det. Og det har konsekvenser for hvordan vi tenker, det har konsekvenser for hva vi snakker med våre mannskaker om hvis dette skulle skje. Vi må liksom ta den brutale virkeligheten inn over oss. Utfordringen selvfølgelig at vi som land skal følge dette. Men vi står midt oppe i dette at en potensiell motstander, hvis vi skulle havne der, helt åpenbart ikke gjør det. Jeg synes Anne Bård gir en veldig god beskrivelse av det. Altså, dette på en måte bevisst, og det ingen skam eller skyldfølelse rundt det heller. Og det noe som må prege måten vi tenker på. Tidligere var det sånn, og det tror jeg mange dere vet, Sivilforsvaret hadde masse fjellanlegg, kommandoplasser, alarmplasser og sånn. De var ikke alltid merket. De skulle være beskyttet. Veldig mye av det har vi avhendet. Murt igjen, låst, solgt og så videre. Det tror jeg er kjent. Vi har et sivilforsvar i Norge som virker i fred. Det var innrettet for krigen gjennom hele den kalde krigen. På høyden så tror jeg vi nesten hadde 140 000 mennesker mobilisert til sivilforsvaret. Det var svært altså. Men det var nok en litt sånn papirtiger som herren med, jeg husker ikke alle disse brigadene, men det var ganske mange.
Nå vi 8000 i fredstid, en innsatsstyrke som vi har anbefalt nok bør økes i fred. Men dette virker. Vi har tjenestepliktige som gjør en formidabel jobb hver eneste dag. De til stede i hele landet. Vi har hatt 900 pluss i innsats nå under ekstremværet Hans. Så konseptet i fredstid virker. Og jeg helt sikker på at de basisferdighetene som våre mannskaper har, de bra å ha. De også nyttige i krig. Brannslokking, arbeid i ruiner og så videre. Alt det nyttig. Men det noe helt annet å skulle være i innsats i krig, og det må vi også ta innover oss. Også. Så la oss ikke tro at å være forberedt på fredsforsterkning det samme som å skulle gjøre dette i krig. Det må vi snakke om, og det må vi faktisk øve på. Den andre lille bekymringen min forlengelsen av det, fordi at 8000 pluss i fred, det fint. Jeg helt sikker på at vi vil trenge en helt annen styrke i krig. Betydelig mer utholdenhet, mer folk. Og det sånn at vi har lovhjemmel til å kalle inn folk, så jeg ikke bekymret for hjemmelsgrunnlaget vårt. Stortinget har sagt at vi skal ha en krigsreserve, men Stortinget har også vedtatt og fastsatt at den ikke skal utrustes eller øves. Det betyr at den dagen vi eventuelt står der, så skal disse menneskene også kalles inn. Jeg har noen sånne gamle grå, fine sivilforsvarsuniformer på lager, de som ikke så vanntett og sånn. Men de skal altså ikke øves og utdannes, utrustes, før vi eventuelt står i en sånn situasjon. Og de tilbakemeldingene jeg har fått fra mine ukrainske kollegaer er at de har som oss et sivilforsvar i bånd, og så har de nå tatt inn masse folk. De får 12 timer opplæring før de blir sendt ut i første linje. Og de har hatt tap, de vil jo ikke tallfeste dem sånn utad, men de har jo tap også på sivil side som følge av det. Så jeg tror også vi må se litt på dette konseptet vårt for krigsreserve. Altså, hva skal det være? Og jeg håper også at det noe som tas tak i. Jeg veldig glad for at Totalberedskapskommisjonen, veldig tydelig, enig med oss og tar opp det samme budskapet. Vi har formidlet dette videre, og jeg skal komme litt tilbake til det. Og så har jeg lyst til å bare si noe om disse sivile beskyttelsestiltakene. Du nevnte tilfluktsrom. Jeg har lyst til å bare snakke om tre. Som viktig for sivilforsvaret. For det sånn at Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap, som vårt overordnet direktorat, har et bredt ansvar for den helheten. Og i fjor så fikk DSB i oppdrag fra Justitsdepartementet å etablere et forprosjekt for å se på dette. Og så har vi gitt vårt sivilforsvarsfaglige råd inn i det, og som DSB på en forbindelig måte har kommunisert veldig klart til departementet. Og det handler om i hvert fall tre ting. Det ene varsling. Vi har jo hatt tyfonsystemet til sivilforsvaret. Vår vurdering det bør vi fortsatt ha. Det gammelt, men det virker. Utfordringen at det gjør jo ikke noe annet enn å si at noe har skjedd. Derfor er det veldig bra at vi også har fått på plass nødvarsel på mobil. Og så vet jeg alt om at man gjør seg erfaringer med nye systemer, og det gjorde vi nå sist under Hans også. Det helt fint, men jeg kjempeglad for at vi har fått systemet på plass på rekordtid. For det gir oss også muligheten til å si noe om hva som har skjedd og hva vi vil at folk skal gjøre. Så kommer det til å bli bedre og bedre og bedre. Samme tilbakemelding fra ukrainerne. De har utviklet en masse apper for dette, og veldig tydelig budskap. Bruk teknologien på den måten. Det andre evakuering. Vi har masse erfaring med evakuering i fred. Senest nå de siste ukene med ekstremværet Hans. Men det å skulle evakuere mange, og kanskje hvor store avstander i krig, noe annet. Så vi har vært veldig tydelige på at vi bør også se på evakueringskonseptet i et krigsscenario, og det har også DSB kommunisert tydelig oppover. Det behov for å gå inn og se på dette. Roller, ansvar, fullmakter, hvem flyttes, hvor skal de? Og så det en militærstrategisk dimensjon i dette. Vi flytter folk av en grunn, også fordi det farlig, men det kan også hende at det andre vurderinger som belegges til grunn. I de første månedene i Ukraina, det sier de også veldig tydelig til oss, så var det stort sett selvevakuering som skjedde. Myndighetene bistod litt med transport og jernbane, men folk evakuerte seg selv i stor grad. All mulig grunn for oss til også å gå inn og se mer systematisk på det. Og så til det siste innenfor de siste minuttene, moderator, tilfluktsrom. Vi har sagt i vår anbefaling, og som da har gått til Justitsdepartementet, at vi bør tilnærme oss dette med en type firedeling på det vi kan kalle trygge oppholdssteder. Noen av dem mest relevante i fred. Det sånn råd og løsninger for bli der du lukk dører og vinduer hvis det brenner et eller annet sted. Det sånn helt øverste, enkleste nivå i fredstid. Det neste at vi bør få et system for oppholdssteder, trygge oppholdssteder, som egentlig bare handler om å flytte folk fra et sted til et annet. Men det kreves ikke noe av det andre stedet. Det kan være et hotell. Sånn? Det det vi gjør under ekstremvær. Du flytter folk fra et sted til et annet. Det helt greit. I krig så vår vurdering at vi bør begynne å operere med to kategorier.
Det ene å innføre det vi anbefaler å kalle dekningsrom. Altså ikke noe som bygd for, for tiltruksrom, men dekningsrom. Dette landet fullt av underjordiske parkeringsanlegg, veitunneller, T-baneanlegg, fjellhaller, som definitivt mer robust enn vanlige bygg. Vi bør se på muligheten for å bruke det i mye større grad, og det det som også skjer på bakken i Ukraina. De lar seg sikre på, en mye billigere penge enn å bygge helt nye tilfluktsrom. Så da må vi få et system for dekningsrom. Og så til slutt, tilfluktsrommene. Det riktig som det ble sagt. Stortinget vedtok. Det grunnen til at kommunen ikke gjør det. Det Stortinget som har vedtatt at vi skal ha midlertidig stans i bygging av tilfluktsrom. Midlertidig. Men den midlertidigheten har vært siden 1998 da. Sånn det jo veldig ofte med midlertidige vedtak. De blir ofte veldig langvarige. Men Stortinget har vedtatt at vi ikke skal bygge nye. Det vi har sagt, det følgende. Norge har tilfluktsrom, et av de landene som har beholdt tilfluktsrommene. Vi har en dekningsgrad på ca. 46% av befolkningen, konsentrert om der faren har vært størst. Tilstanden varierer veldig, men selv de dårligste rommene gir beskyttelse. Så vi har sagt følgende. Vi bør beholde de rommene vi har. Vi bør oppgradere dem. Først sånn at flest mulig tåler konvensjonelle våpen, for det det vi ser i bruk. Det har en kostnad på ca. 2,5 milliarder. Så bør vi ta de mest prekære som forberedt for CBRN, Chemical, Biological, Radiological and Nuclear, og også oppgradere de i neste runde. Og det har en kostnad på ca. 6 milliarder. De anbefalingene nå gitt, og så får vi se hva tilbakemeldingene blir. Totalberedskapskommisjonen har også omtalt det og gitt samme anbefaling om at dette bør vi nå gå inn i. Og helt til slutt, jeg får alltid spørsmål om, bør vi begynne å bygge nye? Jeg tror vi skal ta vare på de vi har først, fordi kostnaden med å bygge nye veldig høy. Vi kan regne ca. 1 milliard kroner per prosentpoeng økning i dekningsgrad. Så hvis det 46% nå, og vi skal gå til 47, så det en milliard, og så kan du begynne å plusse på. Så la oss begynne med å oppgradere, og så får vi se på eventuelt nybygg. Jeg helt sikker på at dette vurderinger som regjering og departement. Jeg håper jo og har forventninger om det, at de nå tar tak i dette, basert på det vi har sagt og det de to kommisjonene har sagt. Takk. Tusen takk skal du ha for en meget interessant oppsummering. Nå går vi over til det Norges Forsvarsforening blant annet har kjempet for i faktisk ganske mange år, og hvor det har skjedd veldig lite. Dette et av de områdene som står på forsvarssjefens prioriteringsliste. Han har en prioriteringsliste, det er kommet frem under møtene her. Og spørsmålet jo da hvordan dette vil utvikle seg videre. Spørsmålet hvordan skal man finne en balanse mellom behovet og denne økonomien som da eventuelt ville bli til rådighet? Stian, vær så god. Tusen takk. Nå skal jeg bruke et verktøy som jeg ikke vant til å bruke. Har ikke trening, så si fra hvis jeg glir av mikrofonen. Tusen takk til foredragsholderne før meg som gir meg en god pekepinn på hva jeg burde snakke om. Og det var noe med dette å hoppe etter Wirkola. Spesielt takk til Knudsen som faktisk ga meg en intro jeg skal bruke. Og da skal jeg spørre dere, folkens, når dere går ut, det meldt på Yr, ordentlig høljregn. Hvor mange tar med seg regntøy da opp måneden? Jeg vil tro det alle. Og så kan det hende, avhengig av vær og situasjon dere skal ut i, så tar dere kanskje med dere også en paraply, eller tar med begge deler. Mens Knudsen, han representerer jo for meg da denne bygningen du kanskje tar med deg både paraplyen og regnjakka inn i når det går skikkelig gærent med været. Jeg var her i fjor, da pratet jeg veldig detaljert om luftvern. Jeg går ikke i dybden på luftvern denne gangen, så da oppfører jeg deg til å se på et foredrag som ligger blant annet på YouTube, samme arena, samme dag som i fjor. Så går jeg der hvis du vil vite mer detaljer om hvordan stå her akkurat nå, som i fjor, med luftvern, med unntak av noen forbedringer som har skjedd. Svaret på om vi godt forberedt på terrorbombing, sett med luftvern øyne, svaret vi dårlig til svært lite forberedt. Så jeg kommer ikke til å prate mye om terrorbombing som sådan, men jeg kommer til å snakke litt om hva jeg tror vi må fokusere på fremover for å lykkes med det vi skal. Luftvernet i dag
består av det systemet dere ser på skjermen her. Dette er NASAMS. Dette er omtrent den størrelsen jeg har på Evenes. Vi har noe mer. Mange av disse komponentene her er kjempebra. Andre av de er veldig dårlige. Og for eksempel det med utskytningsrampa burde vært kanskje 12 ganger av det dere ser på bildet der for å drive et vanlig eller et godt luftvern innenfor et segment av trusselen, for eksempel på Evenes. Jeg kommer til å snakke litt om eller bruke ordene mengde, miks, mobilitet og integrasjon. Det er luftvernprinsippene. Mengde kan være alt fra sensorer til effektorer, missiler. Det kan også være systemet som sådan, altså flere systemer. Mengde. Mix, det er en blanding av systemer som møter forskjellige variasjoner av trusler. NASAMS har mye mix i seg selv, men igjen, dette er da nedre deler av noe vi kaller medium, surface to air missile system, og i Shorad-domene, men det dekker altså ikke hele Shorad-problemet for eksempel, og gjør jo ingenting over på ballistiske missiler. Jeg kommer til å ha mest fokus på mengde og mix. Neste. Jeg tok med et bilde i fjor og har det med i år. Dette her Shifting Baseline Syndrome. Legg merke til årstallene som står der. Poenget her er litt tilbake til 90-tallet, hvor det var et relativt godt flyplassforsvar. Bardufoss flystasjon for eksempel hadde Shorad System kanoner, de hadde et Robot 70 manpads, de hadde NASAMS eller NOAA. I tillegg så hadde de også kampfly som var dedikert til Air Defense. Det var et flyplassforsvar på 90-tallet. I dag har vi kun NASAMS, og vi har lite av det. Vi har cirka 1,5 batteri hvis jeg skraper sammen alt NASAMS i Norge i dag. Da får jeg en utfordring hvis jeg skal beskytte byer. Mix-dimensjon er jo da som sagt ikke til stede. Jeg tror det er viktig å gjenta. Vi mangler altså Shorad-systemet for å håndtere UAV-er. Vi mangler ballistisk missilforsvar i form av langtrekkende luftvern. Og det burde kanskje også vært andre systemer som Manpad til stede for å være med ut og gjøre luftvernoppdrag enklere da, mot varierte trusler. Så var det dette med investeringer da. Jeg fikk litt kritikk i fjor for det var veldig negativ og ikke tok opp noe som var positivt. Det er en del planer i FAFN, altså fremtidig anskaffelse forsvaret, som ligger der. Men jeg ser ikke så mye til i hverdagen min. Og jeg er slett ikke sikker på om alle de tingene som står der heller faktisk kommer. Den summen kommer vi tilbake til. Neste. Så er vi på tesen min. Som jeg har sagt, vi er underdimensionert. Veldig underdimensionert. Et eksempel kan være at vi har cirka 2 skudd per jagerfly i Norge. Hvis i første bølge, altså hvis det kommer en angrepsbølge mot oss. Hvis vi står med alt NASAMS klart i dag, så vil vi klare omtrent en bølge av det som kommer til Ukraina, hvis vi ser på den største formen for missilangrep, rundt 100 missil. Dette, folkens, gjelder også etter den investeringen som ligger, som består av en del milliarder, for å oppgradere NASAMS. Grunnen til det er at vi har gjort oss en bjørntjeneste med å omdefinere begrepet batteristørrelser til noe som ble kalt stridsgruppe, og så tilbake til batteristørrelser. Altså størrelsen på effektorene, antall missiler vi har klart til skudd, er halvert. $36 milliarder, hvis dere ser på det som står i FAFN. Kommer nok litt mer tilbake til det også, men der er det altså 36 milliarder, så hvis jeg makser ut det som står der, for det står fra 6 til 8 for eksempel, men det, altså maks 36 milliarder står i FAFN. Av investeringer som gjelder luftvernrelaterte saker, prosjekt. Og en del av de er også til Hæren, bare så dere er klar over det. Påstand fra min side, grove tall, merker at jeg er litt slingret, det er litt, ta meg litt frihet på ytterpunktene. Påstand fra meg er at 36 milliarder er kanskje en tredjedel av det vi trenger i investering i luftvern i dag. For å komme opp til 3 adekvate luftvern av 3 flyplasser. Så da, hvis vi skal da legge til et par tre byer oppå der, da, så er det bare å doble det tallet. Da er vi oppe i 140 milliarder kroner. Nå er jeg litt flåste, men det er store summer vi snakker om.
Tallet som foreligger i FAFFEN, som ikke vedtatt investert, 36. Det vår vakt som må gjøre dette her. Det, i henhold til Geir Hågen Karlsen, så det jo flere. Så det jo 5-10 år vi har på oss nå, mens Russland kanskje ligger litt nede, til å bygge opp forsvaret vårt, hvis vi ønsker å ha et relevant luftvern. Neste. Så da tar jeg litt noen lærdommer fra Ukraina. Nå har det jo gått gjennom ganske godt, men det et par poenger her også, kanskje som relevante. Kvantitet har vi snakket om. Jeg tror dere forstår det nå, hva jeg mente med det. Men mengden vi kan forvente i et angrep, for eksempel mot Oslo, når de makser seg ut, da, som Bård Arndalaug går inn på, så Norge litt mindre enn Ukraina. Så kanskje det realistisk å tro at vi kanskje kommer opp i 100 missil da, mot Oslo i løpet av ett døgn. Da må jeg ha skudd nok. Ikke bare klar på rampa, men jeg må også kunne reloade, altså lade på nytt, og være klar for neste bølge. Ukraina, de var klare når det smalt de. De hadde gjort seg noen erfaringer i 2014, og de hadde tatt vare på gammelt luftvern, og trent og øvet med det antageligvis. Så de sto klare de når det smalt for 1,5 år siden, og hadde et godt luftvern, av mye gammelt russisk materiell. Kvantitet, øving og trening. Mixen skal vi ikke gå dypt inn på, men det Ukraina opptatt av nå, som jeg har blitt fortalt, det et trelags luftvern, kaller de det. Det det som fokus i Ukraina nå, altså sammensatt luftvern, som består og ivaretar av denne mix-dimensjonen. Så vi må også da være på plass og klare når angrepet kommer. Bildet nederst bør være interessant, eller det en grafikk som jeg fant på internettet. Problemstillingen kanskje relevant i Finnmark. Den viser da rødt på høyre side russisk fly- og luftvern, og ukrainsk i blått på venstre side, og hvor russerne har litt lengre rød pil. Dette har for eksempel, hvis man setter opp luftvern, bobler, det prates ofte om. Og hvis vår boble mindre enn motstanderen, så vil motstanderen kunne operere friere enn det vi kan, og vice versa. Neste. Ikke bruke lang tid på den her heller, men det jo mange som tenker og tror at allierte kommer. Det får vi håpe og tro på, det jo det vi jobber for. Men jeg har min mistanke om at allierte også har utfordringer, hvis det skulle smelle i Norge, med prioriteringer hvor de skal. Og så vet jeg det at NATO-land like dårlig stilt med luftvern som Norge. De bygger også opp, eller prøver å bygge opp. Så har jeg snudd Norge på hodet nærmest, og det et poeng med det. For det noen som utfordrer om vi har behov for luftvern når vi da blir NATO i Norden. Poeng med bildet mitt å vise da litt av hvordan dette kan se ut og fungere når vi i NATO i Norden, altså hvor Sverige også blir med. Og det da at dette greiene her, Norge, da et mottaksland for alliert støtte, og spesielt USA kanskje, hvor svenskene representerer mye av dybden, og hvor Finland da kanskje fronten. Og så må vi heller ikke glemme at fokus til Sverige og Finland, i hvert fall Sverige i dag, ligger i området her, altså hele NATO for så vidt da. Så det nok ikke sånn at vi bør slutte å ha luftvern. Eller vi bør begynne å bygge det opp. Neste. Her har jeg bare listet litt forskjellige ting. Dette da FAFFEN. Her står milliardene lista og hvilke prosjekter det Som jeg sa, mye av prosjektene også herreprosjekter som ikke gjør noe med luftforsvarets luftvern, som kanskje mer naturlig å bruke byforsvar. Men poengene mine står under. Vi vet hva... Unnskyld, vi begynner her vi. Vi vet hva vi står overfor. Vi har fått utrolig masse erfaringer fra Ukraina. Vi vet hva som bør beskyttes. Det kan nok diskuteres, men for eksempel byer har vi 108 stykker, 981 tettsteder. Oljeplattformer, 100 i drift, hvis jeg har riktig tall. Demninger, 4200. Vannkraftverk, 1739. Broer, 18000. Og så videre og så videre. Så det en utfordring, kanskje. Vi kommer opp til venstre der. Så vi vet hva vi trenger, men vi må jobbe litt med å finne ut hva det vi skal beskytte. Det noen prioriteringer der som må på plass.
Ja, jeg har en skrivefeil øverste hjørne på sliden. Det skal være uten E, altså ikke en effektiv defend asset list, men en pedal uten E der. Neste. Øverste høyre bilde, oljeplattformen i Norge. Så vidt jeg vet, hvis det ikke er noe som er skjult for meg, så finnes det ikke noe luftvern der ute, med unntak av det eventuelle luftvernet marinen skulle ha igjen. Det er jo en hel rekke av de, og har vel ikke blitt noe mye mindre viktig i løpet av de siste halvannet årene heller. Så litt oppsummeringen. DDM viser jo evne og vilje. Og som sagt, vi har 5-10 år på oss til å gjøre noe med dette her. Vi tror jo ikke det smeller om 10 år, men det er den tiden Russland da kan bygge seg opp, og kanskje har de lært noe også av den krigen her, og den tiden de har framfor seg. Så vi kjenner trusselen, vi vet hva vi har, vi vet hva som bør beskyttes, tid til rådighet, og vi vet hva som skal til. Styringsevne og suverenitet er jo det vi i prinsippet vil diskutere her. Befolkningssikkerhet. Så er det oppfattet da, at luftvern er inn igjen. Det synes jeg taler, salen er tale for. Det er godt å se. Det var mange flere i år enn i fjor. Så beslutningstakere og eventuelt andre påvirkere som sitter i salen her, vær så snill og prioriter. Inntil videre, så don't look up. Det er min jobb, og en del andre i salen her antageligvis. Vi skal ivareta det. Jeg vil avslutte med å si at NASAM som system, kjempebra system. Vi trenger bare mer av det, og vi trenger varierte systemer. Det er egentlig bundet saken i luftvern. Mye mer, og hele spektret av mixdimensjon. Takk for meg. Tusen takk skal du ha, Stian. Litt interessant den siste kommentaren om at luftvern er blitt kult igjen. Man kan jo spørre hvor kult det blir når politikerne ser hva det vil koste. Mens dere setter dere i panelet, så har jeg lyst til å stille Stian et spørsmål, et litt oppfølgingsspørsmål. Du har stipulert da investeringene da til 140 milliarder kroner. Ikke sant? Altså, hvis du kan svare på det nå. Aller først, det er jo store summer, og, men kan du konkretisere, du sier i ditt foredrag i innledning, så sier du at vi vet hva vi trenger, men er det mulig for deg å konkretisere litt hva vi trenger av luftvern i byer, i områder, militære avdelinger, ulike installasjoner? Jeg antar for eksempel at samtlige mottaksområder i Norge bør dekkes med luftvern. Kan du si litt om dette innledningsvis? Hvis mikken virker. Hallo, hallo. Ja. Altså, et luftvern av en by som Oslo krever omtrent akkurat det samme luftvernet som forsvaret av Ørland flystasjon. Det er de samme tingene som må til for å gjøre et områdeforsvar av Oslo. Størrelsen på Oslo er omtrent innenfor det vi dekker med det luftvernet som vi mener vi skal ha for å kunne dekke. Ja, jeg vil ikke gå inn på detaljene på størrelsen, men det er omtrent som Oslo. Og det dekker vi. Problemet er som sagt at vi har jo ikke nok til å stå imot de truslene vi må dimensionere etter. Og vi har heller ikke miksen som ivaretar trusler som for eksempel UAV-er og kruismissil er NASAMS veldig god mot, og fly og helikopter antageligvis ikke det største problemet i Oslo i første fase i hvert fall. Så NASAMS er godt, men vi trenger noe annet i tillegg. Summen 140 milliarder, det er jo et sleivspark fra min side, men kanskje ikke så sleivspark allikevel. For mine grove antakelser på de grove tallgrunnlagene jeg kjenner til, så er det altså 70 milliarder kroner for å bygge opp et adekvat luftvern av en flyplass. Ikke veldig langt fra sannheten. Hvis du trekker en langtrekkende luftvern, vi snakker titals milliarder kroner, ikke sant? For å bare få sånn type luftvern på tre steder. Ja, det synes jeg var et fint svar på mitt spørsmål. Men jeg har også lyst til å utfordre dere andre da på dette med størrelsen, dimensjonene, økonomien i dette og så videre. Og da kunne jeg tenke meg å stille hver og en av dere da, spørsmålet om hvordan dere ut fra deres ståsted da,
vurderer mulighetene fremover, hvilke forventninger dere har. For å stille spørsmålet konkret, er behovene større enn viljen til å investere i sikkerhet fremover? Jeg tenker gitt Totalforsvarskommisjonen og andre rapporter som er lagt frem. Øystein, du først. Jeg kan begynne. Altså det fine hver gang jeg liksom stiller det samme med forsvaret, at jeg innser at det, altså det vi driver med er jo rasende billig. For det er jo helt andre summer. Så jeg skal jo bruke det som argument for alt det er verdt. For å være litt ordentlig, noe av grunnen til at vi har fremstilt dette som vi har gjort det da i dette forprosjektet og i rådet vårt, er nettopp for å legge grunnlaget for en prioritering. Trinnvis, nivåmessig. Og så blir det en politisk vurdering av dette. Og det bør det være. Ikke sant? Jobben min er å legge til rette for den prosessen. Timingen nå, tenker jeg at altså, noe bedre forutsetninger for å prioritere enn det vi har nå, tror jeg det er vanskelig å finne. Det gjelder trusselbildet rundt oss. Det gjelder to kommisjonsrapporter som ligger på bordet. Det foreligger fagmilitære råd. Det finnes tilsvarende fra DSB og oss. Sånn at politiske myndigheter har i hvert fall de beste forutsetningene for å prioritere. Jeg tror det er vanskelig å gi dem noe mer og bedre grunnlag enn det vi har gitt dem nå. Så jeg har et lønnlig håp om at dette tas tak i. Og for oss, og det må jeg også si, altså, det er viktig for oss å liksom få avklart om vi skal også. Altså, nei er også et greit svar, men da må vi vite det, og så må vi vite hva konsekvensene av det. Men det er denne litt sånn limbo-tilværelsen som jeg tror flere har opplevd å være i, den er krevende. Men vi har prøvd å skaffe et beslutningsgrunnlag som politikerne kan basere seg på. Takk skal du ha. Harald, du har jo tatt historisk perspektivet. Du har nok klare synspunkter på fremtiden også. Ja, kanskje mer tiltro til fortiden enn til fremtiden, men... Godt sagt. Ja. Men det er jo et sånt paradoks, om vi skal kalle det det. Altså, i går så var vel Nicolai Tangen her. Altså, han har en sparegris med 15 000 milliarder kroner. I det perspektivet så er regningen du kommer, det er pianøtter. Altså, det er sånn som detter ned mellom sofaputten uten at vi bryr oss om det. I det perspektivet så er det småpenger, men ellers hvis vi ser i byen her så er det også ufattelig mange grupper, pressgrupper og organisasjoner, og veldig få av de tror jeg holder foredrag og sier at vi har alt for mye ressurser, altså er det noe som vi har noe av det. Så det er klart at man må balansere disse behovene opp mot hverandre, og jeg tror ikke at det er noen utbredt følelse lenger i besluttende myndigheter i Norge om at Norge kommer til å havne i krig. Det er mulig, jeg tror det kanskje var hos noen de første ukene etter angrepet mot Ukraina, at dette kunne bli stygt. Ikke nødvendigvis et direkte angrep på Norge, men at det kunne få konsekvenser hvis dette ble opp på nukleært nivå, og det kunne bli virkelig ubehagelig. Men så falt normaliteten tilbake igjen, og jeg tror de fleste som sitter med budsjetter i Norge, de tenker at krig, det er det nesten aldri i Norge, og det er ingen grunn til å tro at... Så jeg tror den kriseforståelsen, den er ikke der. Jeg tror vi er ganske trygge på at krig er a thing of the past. Er det det som er den harde realiteten, Arne Bård? Jeg tror at det er en veldig riktig betraktning. Jeg har sagt det flere ganger at det er helt klart en veldig annerledes kriseforståelse i Oslo enn det er i Stockholm og Helsingfors. Bare se for dere den forskjellen i oppfatning av situasjonen som gjorde at Sverige og Finland til sammen umiddelbart hev ut over 200 år med nøytralitet og bestemte seg for å søke medlemskap i NATO. Hvis man reflekterer over det, så ser man at det må ha vært en ekstrem grad av kriseforståelse for å endre så vidt, skal vi si, tunge føringer fra fortiden. Og den enkle konklusjonen er selvfølgelig den som Sverige og Finland gjorde. Det er altså at nøytralitet er altså ikke lenger tilstrekkelig vern mot et krigsforbrytersk Russland. Det er det bare NATO som kan gi. Og de konkluderte også helt riktig med at det finnes ingen sikkerhet i Europa bortenfor NATOs grenser. Det var det generelle finske utgangspunktet. Man kan jo more seg mye over fortid og fremtid. Jeg leste litt i boken til Orlando Figes, som han kom med før jul i fjor, om The Story of Russia. Og han siterer en russer som reflekterte over nåtid og fortid og fremtid i Russia. Og han sier at Russland er et spesielt land, sier han. Altså, i Russland så er jo også
Fremtiden alltid sikker. Vi blir alltid fortalt at ting vil bli bedre og at alt går bra. Det er fortiden som er usikker. Og sånn er det mange steder. Så nå har vi også trukket en del konklusjoner fra fortiden, og jeg fikk for så vidt av deg, Stian, bekreftet at det står veldig dårlig til med luftvern, og det åpner jo for det bekymringsfulle scenariet som jeg har beskrevet noen ganger, at man kan se for seg altså at Norge kan bli utsatt for et militært press uten at man trenger å invadere landet. Man kan altså fremtvinge politiske beslutninger gjennom å, skal vi si, reaktivisere slaget mot København, som ble nevnt av deg, Harald, men bare med missiler. For situasjonen er at vi har faktisk ikke noe relevant forsvar hvis man skulle bli utsatt for terrorangrep fra russiske missiler. Og det har jeg hevdet omtrent fra dag 1 etter krigen. Vi har også ingen kapasitet til for eksempel å ta ut ballistiske missiler, eller det er ingen kapasitet til å ta ut ballistiske missiler. Det er heller ingen kapasitet til å ta ut hypersoniske missiler, selvfølgelig. Og skal man anskaffe luftvern, så er man nødt til å se på kapasiteter som også kan ta ut den type missiler, for de vil være en veldig relevant trussel. Vi har kapasiteter, vi vet det fra Ukraina, at NASAM fungerer godt mot en del luftfarkoster, men altså ikke mot missiler, eller også mot hypersoniske eller ballistiske missiler. Og så er selvfølgelig ulempen som du har beskrevet, at NASAM dekker omtrent ingenting av Norge. Det vil også si at mesteparten av Norge vil også være like utsatt for eksempelvis for kryssemissiler. Så det er en ganske alvorlig situasjon hvis man først skulle oppleve at Russland er villig til å bruke militærmakt mot Norge. Det er ikke gitt at man trenger å krysse en grense i Finnmark i det hele tatt. Stian, din tur. Ja, litt usikker med, det er lenge siden spørsmålet, men jeg har tre punkter på rundt det der. Skal jeg gjenta det? Neida. Bare den mest flåste kommentaren først. Finland har jo nå investert i David Sling, altså et israelsk våpensystem. Det var, så vidt jeg har hørt, fullstendig uspiselig i Finland før, for noen år siden. I Norge er det vel helt sikkert fortsatt uspiselig. De kjøpte altså David Sling, som er et av de hotteste systemene i markedet, så vidt jeg kjenner til. Luftvern er jo ikke bare noe vi trenger når det smeller. Personlig så har jeg tro på luftvern som et bidrag i terskelforsvaret. Altså, hvis vi hadde hatt et skikkelig, skikkelig godt luftvern i Ukraina når det startet, kanskje da et vestlig luftvern i tillegg til det russiske de hadde, så kan det hende Russland enten hadde gjort det her på en helt annen måte, eller kanskje avstått fra å gjøre det. Jeg vet ikke. Det er kanskje bedre svaret. Du kan svare bedre på andre bord. Og så må jeg trygge dere da. Jeg øver og trener og bygger opp avdeling, og dette, min jobb handler om å forstå dette her hver dag. Jeg øver og trener på krig når jeg er på jobb hver dag, og bygger opp mannskaper, så vi gjør riktige ting, altså. Og vi har et system som går an å få opp til å bli knallbra. Vi trenger bare mer penger. Så enkelt er det. Prioritering og penger. Og så et lite punkt til. Objekt. Altså, når vi skal tenke luftvern og investering og prioriteringer, så må vi fokusere på, det stod på tavla i sted, men objekt, områder, samtidig ildkraft og typer mål. Det er det vi må fokusere på opp mot en lista av samfunnsfunksjoner pluss militære funksjoner. Altså det som blir sagt her er at det må ikke nødvendigvis en krig til for at vi skal snakke om terrorbombing, men som du antyder, Arneborg, så kan man komme altså i en situasjon, et scenario som da tilsier at man kan bli truet med det. Kan du beskrive dette litt grann nærmere, hvordan dette scenario ser ut? Det vil jo ha å gjøre med å frempresse fra norsk side og gå med på betingelser som Russland da finner formålstjenlig. Det er vanskelig å vite hva det kan være på forhånd, men man kan jo tenke seg at det utvikles en situasjon som gjør at Russland ønsker å legge press på Norge for at den norske regjering skal innta et bestemt standpunkt eller endre adferd eller gjøre noe som regjeringen ellers ikke ville gjort. I en sånn situasjon så er det ikke en usannsynlig scenario at man også kan bruke den type trusler, eventuelt ved å demonstrere at man har kapasitet til å bruke missiler mot for eksempel en norsk by,
for å fremtvinge en endring i regjeringens kurs. Det er et tenkelig scenario. Det er også et scenario som kunne bli brukt i forbindelse med norsk suverenitetshevding i nord på norske områder, som altså er veldefinert norsk område, men hvor det kunne oppstå situasjoner hvor altså Russland ønsket å utfordre suvereniteten vår. Bruken av langtrekkende missiler fra russisk side i en sånn sammenheng ville også kunne utspille seg på en ganske problematisk måte. Takk skal du ha, Arne Bård. Nå har jeg lyst til å slippe til salen. Vi har allerede en som har meldt seg. Dere kan tenke dere litt om og se om dere har noen spørsmål dere gjerne vil stille. I mellomtiden så vil jeg gjerne slippe Øystein til. Du har også noen ytterligere kommentarer, vær så god. Bare en kommentar til dette med finansiering av beredskap på dette feltet. Så vi har jo tradisjon i Norge for at Forsvaret legger frem LTP, og så er det de årlige budsjettene på sivilside. Sett fra denne stolen, jo høyere opp i krisespektret du kommer, og særlig på det vi snakker med nå, jo større blir sammenhengen mellom militær og sivilside. Så jeg synes den anbefalingen som Totalberedskapskommisjonen og Forsvarskommisjonen for så vidt har gitt om at dette må ses i budsjettmessig sammenheng i mye større grad enn før, blir helt avgjørende. Jeg tror det er så enkelt som at når vi beveger oss opp der vi er nå, så blir dette etatsmerket mitt egentlig ganske uvesentlig. Det er det merket der som teller, og da må vi faktisk begynne å tenke sånn planleggings- og budsjetteringsmessig også. Tusen takk skal du ha. Da skal vi se om vi kan få en mikrofon som vi kan bruke rundt i salen. Ja, jeg har en forkjærlighet for tidligere generalsekretærer, så jeg tror jeg skal gi Rokstad fra reserveoffiserene våre. Vær så god. Først. Jeg har ikke forandret meg mye. Jeg klarer ikke å holde kjeft. Så, men i sin tid da, så ta utgangspunkt i overskriften «Terrorbombing, hvor godt er Norge forberedt?». I sin tid så satt jeg som forsvarssjefens rådgiver i det kriseteamet som regjeringen hadde for mulig terrorbombing mot oljeplattformene. Og det ble øvd, og teknisk fungerte det veldig bra. Men ved et tøve, og det går jo også på sivilforsvaret, for de satt også i den samme gruppen, så ville vi egentlig teste og øve politisk beslutningsmyndighet. Og det går på hva kan egentlig politikerne akseptere av press og innspill i forbindelse med terrorbombing. Dette er antageligvis ikke øvd. Det er ikke trent. Man har ikke diskutert hvor langt kan vi egentlig strekke oss. Som i København. Den prosessen må politikerne ha vært igjennom, de som sitter med beslutningsmyndighet, de må ha øvd dette. Da vi ba om å få politikerne med oss i slike øvelser, så var de hadde aldri tid til det. Og det var langt ned på stigen vi måtte gå for å få byråkrater til å sette seg ned og kunne øve på beslutningsprosessen. Hva kunne man, og hvor lenge kunne man holde? Det er et spørsmål til dere. Kjenner dere til om dette øves og forberedes? Vi kan ha mye luftvern, men hvis vi ikke setter i gang med å bruke det, hva da? Ja, det kan jo, dette med øving, det kan kanskje være naturlig da å stille Øystein det spørsmålet. Hvordan ser dette ut? Hvor forberedt er man? Så hvis jeg skal bare svare veldig kort ut fra tidligere arbeid og sånn, så kan jeg være helt tydelig på at det har vært et betydelig taktskifte helt på toppen, særlig etter 22. juli. Regjeringen øver, og de øver på ulike ting, og det er regjeringens medlemmer som øver, og som kollegium med embedsverk, så der har det heldigvis skjedd noe. Ja, så det øves. Ja, så var det en dame der nede. Ja, er det DSB? Nei. Jo da. Du må presentere deg. Ja, det er det. Det er DSB, ja. Direktøren DSB, Lisbeth Årsæter. Hei. Hei, ja, det er deg, ja. Jeg vil gjerne reklamere for mine kolleger, når man sier at det er så dårlig kriseforståelse. Vi har også sittet nå gjennom ulike sivile kriser og er så heldige at ikke vi har trengt ditt luftvern.
Men mitt inntrykk nå etter invasjonen I Ukraina av at nettopp look to Norge har vært viktig. Det skjer veldig mye som, som bare skjer på det positive. For eksempel av kontakt mellom sivilt og militær side I Norge, representert av forsvarssjefen, meg, tilsvarende forsvarssjef, MSB-sjef I Sverige, hvor det nettopp Norges kriseforståelse som viktig. Norge har jo alltid vært medlem av NATO, og det god kriseforståelse. Jeg tenker bare at vi må passe på at ikke vi svartmaler oss selv. Det kan jo være mange som lytter. Det har jo dere alltid hatt på telefonen deres, har det ikke det? Dere som forsvarsfolk. Ikke sant? Vi taler, men hvem lytter? Så jeg tenker at jeg vil reklamere litt for kollegene mine, men ikke minst for befolkningen. Og her satt jo et kjempebra innlegg fra deg som sa du var best på museum og best på fortid. Mens de som jeg synes du god på nåtid, må jeg si, vi veldig stolte av sivilforsvaret altså. Der har vi unge kvinner og menn. Ja, de litt gamle noen av de da, for de jo helt opp til 55, men de yngre enn mange av oss som her. Og I de militære styrkene så har vi de unge fantastiske. Jeg litt bekymret for at når Eirik Kristoffersen fullmobilisert, det 70, noen av 70 000. Sivil side 5 millioner. Det der det ligger. Det er de vi må jobbe med. De som aldri kommer til å komme inn I uniformene. Hvis noen har bestemt at det skal være 10% av Norges ungdom som faktisk kommer inn, kombinert med dine din orientering nå om hva som skal til, få folk altså. Så vi har jo en stor base I Norge som vi må kunne si det, åpenbart ikke utnytte godt nok. Og jeg tenker iblant at vi diskuterer her, og så går man ut, og så det de yngste som skal forsvare oss. De kan ikke disse forkortelsene, jeg kan de knapt nok her. Og hvordan skal vi motivere de? Jeg må tro at, jeg tenker at jeg for motivasjon kombinert med tvang. Tvang skal ikke undervurderes. I sivilforsvaret så det altså ikke frivillige. Noen ganger så roter folk litt mellom sivilforsvar, Røde Kors, andre I uniform. Nei, de tjenestepliktige. Men de må pinnene tvinges inn. Akkurat frem til nå har det vært sånn. Men ikke nå. Nå ser vi at forsvarsviljen øker også blant de som ikke skal inn I uniform, men som skal ta vare på sivilbefolkningen, både i de øverste spektrene, men også under hans, da, som vi så forrige uke. Så dere som kalte dere selv at det var best på fortid, hvordan har dere tenkt å hjelpe oss da med fremtiden? Og all denne kunnskapen. For vi må motivere de yngste, og de få, og de skal forsvare oss. Ja, men det fint. Da har vi et spørsmål til Høybakk med en gang. Vær så god. Jo, takk for det. Det lyd her nå? Ja. Nei, jeg, to ting. Det ene går jo på kriseforståelsen, og jeg var jo med, som flere, da, I FMR, altså forsvarssjefens fagmilitære råd, og lenge så var det jo liksom en spekulasjon I huset om man ville gå for 2%, om man ville gå for 2,5% og liksom sånn type ting. Og vi synes jo det litt pussy at norske politikere og byråkrater reiser til Brussel og skal prøve å fortelle våre kamerater I NATO at vi så fryktelig rike. At dere må ha forståelse for at 2% for oss, det vanvittig mye penger. Men greker, italienere, spanjoler, dere har jo nesten ikke penger, så 2% for dere jo nesten ingenting. Riktig nok så vi naboer med dette Russland som Portugal og Spania ikke og vi pumper altså olje opp av sjøen som heller ikke Belgia og liksom så jeg tror liksom rent pedagogisk så har det vært krevende men vi har likevel stått I det altså vi har fightet imot, vi når nok ikke noe 2% og det forteller meg at troen på at krigen kommer den ikke her lenger altså det er nesten aldri krig det all mulig grunn til å tro at det fortsetter sånn Men når det gjelder så tror jeg også, som vi skrev I FMR, at det tenkt mye riktig, og som du også inne på, altså innretningen av forsvaret og mye av den sivile beredskapen nå jo riktig tenkt. Men altså det alt for lite av ting, og det har altså Ukraina vært en veldig påminnelse om, at du må ha mengde, og du må ha masse. Det holder ikke med kvalitet hvis du har for lite av det. Altså en såkalt liten, men god her, ofte en liten her. Dada, vær så god. Litt etter med kriseforståelse. Når jeg snakker om det, og jeg enig I at det en god del som har våknet opp I Norge, men jeg holder nok fast ved at kriseforståelsen politisk sett I vår regjering
er klart mindre enn den er for eksempel i Sverige og i Finland. Finland er jo allerede på 2%. På mandag var den svenske utenriksministeren her og bedyret at at Sverige ville være oppe på 2% av BNP allerede fra førstkommende år, altså for 2024. Det beste vi kan regne med per nå, uten at regjeringen endrer oppfatning, er jo at vi vil nå 2% målet, altså i 2026. Jeg skrev en lengre artikkel om dette i Alltinget den 1. august, og hvis regjeringen ikke endrer den målsettingen, og det sa jeg i går også når vi hadde politikerdebatten, så vet vi jo allerede hva forsvarsbudsjettet vil bli i 2024, og vi vet også hva forsvarsbudsjettet vil bli de to første årene av langtidsplanen, altså i 25 og 26, for det først i 26 vi skal opp på 2%. Og det vi da vet er at hvis man går for den økonomiske banen, så vil den økonomiske banen ikke tilføre forsvaret nevneverdige penger utover hva man ville fått uansett, og det vil altså være veldig, veldig langt unna den mengden penger som både Forsvarskommisjonen og forsvarssjefens fagmilitære råd har anbefalt å være nødvendig. Så når jeg snakker om manglende kriseforståelse, så er det den uvilje, den jeg mener å registrere, til å kommitte seg til en helt annen økonomisk bane for forsvaret, for å kunne bygge opp til noe i nærheten av de strukturerne som blant annet Stian har antydet er nødvendig på luftvernsiden. 2% i 2026 er veldig lite bidrag til det. Det er i tillegg antagelig ikke nok en gang til å fylle de styrkemålene som vi har forpliktet oss til i Vilnius gjennom de nye regionale planene. Så her har vi et stykke vei å gå økonomisk. Takk skal du ha, Bård. Har dere andre noen ytterligere kommentarer til årsetter? Ja, vær så god, Stian. Jeg bare prøver å sammenligne luftvern med uværet Hans. Jeg vet ikke hvor relevant det er, men på en måte et godt luftvern da, hadde greid å stoppe disse små bekkene fra å bli den store elva som ødela demninger og så videre. Vi øver å trene på de tingene, men vi trenger mange flere av det verktøy vi skal ha for å bygge disse små demningene da. Vi skal frigjøre sivil beredskap, rett og slett. Holde igjen litt grann til samfunnet faktisk klarer å virke også i krig. Da. Ja, ellers så skal jeg ikke mene så mye, og det er vel lyst til å ta en kommentar, for i fjor brukte jeg hverdagsløgn, artiklene Harald Høybakk har skrevet. Så i år må jeg vel vokte meg litt vel mer, kanskje, for nå har jeg vært der to ganger, så jeg skal ikke gå videre på de andre ting de prater om. Dere må følge godt med hva de skriver, alle disse her. Da. Det er mye godt stoff. Det er tydeligvis grobunn for synspunkter fra historikere, både om fortid og fremtid. Vi har en historiker til stede her i dag, Halvard Kjønn. Vær så god, du har et spørsmål. Ja, og det går jo nettopp på dette her med hva som har skjedd både i tidligere konflikter og i Ukraina nå. Og en ting er jo dette presset mot sivile, altså terrorisering av sivile. Men hvis man tenker på, og jeg må føre til, jeg vet ingenting om det tekniske ved produksjon av NASAMS. Men det fremstår for meg at om det er ett mål i Norge som vi må beskytte, så er det byen Kongsberg. Altså den må, altså bortsett, jeg må ta forbehold, jeg vet altså ingenting om hvordan dette skjer sånn rent produksjonsmessig, men jeg har i hvert fall lært så mye, eller hørt så mye at dette skjer på Kongsberg. Og det å beskytte, altså hvis jeg hadde hatt 1 milliard eller 2 milliarder, ikke mer enn det, og skulle gjøre noen ting, så må det vel eneste fornuftig være å sitte dette inn på Kongsberg. For det at utifra alt det vi vet, så må vi kunne gå ut, så må vi helt klart og tydelig regne med at det første målet, det vil være Kongsberg. Takk skal du ha, Halvor. Da må jeg naturlig stille Stian spørsmålet om Kongsberg står på listen din. Det gjør ikke det, men jeg har også blitt fortalt at jeg tror ved 30-tallet så finansierte industrien eget luftvern, besatt av med personell fra forsvaret. Så det er jo også kanskje en vei å gå. Ja, Kongsberg bør også beskyttes. Det er en viktig industri. Så åpenbart et punkt forsvar mer da. Men Kongsberg og Fengerdok selv, dem til å forsvare seg.
Og så bare for å hjelpe dere litt å forstå hva luftvern er da. Egentlig så er det et jagerfly delt opp i mindre deler som er distribuerbart ut her og der og opp på topper og ut i daler. Så det er liksom samme innmaten som et jagerfly, det er bare at det er delt ut i deler. Så det er litt viktig å huske på. Forskjellen er at det er mye billigere og ekstremt mye mer utholdende og kan stå 24-7 hele tiden. Det er forskjell. Visst det? Nei, jeg skal bare svare litt generelt, men vi drar altså veksler på at de som har jobbet før oss gjennom tiårene har også tenkt. Så tilfluktsrommene i Norge er jo basert på et zonekonsept, og de er plassert i utgangspunktet etter en risiko- og trusselvurdering, basert på hva som var mål. Og veldig mange av de stedene har jo på en måte også i dag det potensialet, sånn at det er jo ikke tilfeldig hvor disse finnes. Det fantes en tanke den gangen, den bygger vi på, og det er også en del av anbefalingene. Vi må være risikobaserte i den tilnærmingen. Det gjør vi veldig nært sammen med DSB. Ja, kjære publikum og alle andre til stede, nå går vi inn for landing her. Jeg synes det hadde vært veldig interessant å få synspunkter da fra de ulike ståstedene som dere har, dere fire. Det har vært veldig interessant, og det er absolutt noe å bygge videre på. Og det som gjenstår da er vel egentlig da bare å overlate ordet til Øyvind Strandmann da, som er den, hva skal vi si, primus motor bak både dette møtet og koordinerende myndighet. Ja, koordinerende myndighet, og veldig, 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 han har vært veldig aktiv, ikke sant, som skribent, etc., og for å kjempe for mer luftvern i Norge. Så jeg synes at jeg skal bare gi deg sluttordet. Vær så god. Tusen takk til dere alle. Før dere får en liten gave fra Luftmilitært Samfunn, så vil jeg bare reklamere litt for Luftmilitært Samfunn. For en del av dere så at i fjor så hadde vi lagt en brosjyre som heter Luftvern. Det var Luftvern for Dummies. Jeg fikk faktisk spørsmål av Hårek Elvenes i går om man kunne få flere. Den har blitt veldig populær i utenriksforsvarskomiteen. Nå har vi lagd en ny som heter Flystasjonen mer enn en flyplass. For det som er viktig for oss i Luftforsvaret, det er at vi skal kjempe kampen fra de basene hvor vi er i fred. For hæren, de flytter ut av sine garnisjoner. Sjøforsvaret, de legger ut fra havn og seiler på sjøen. Vi skal kjempe fra basen våre, og vi er totalt avhengig av flystasjonen. På bordet til venstre der, når dere går ut, der ligger det rikelig med brosjyrer. Vi har også noen flere. Ta med dere dem og les hva er en militær flystasjon. Og dette er Flystasjonen for Dummies. Så er det bare å takke alle sammen. Leder i LMS, Ole-Jan Holsdalen, takker dere så mye, og dere får den fantastiske koinen til Luftmilitært Samfunn, og den kan dere selge dyrt. Ikke gjør det. Vær så god. Du kan ta den der, tror jeg. Vi må ha lyd. Det er LMS sin logo på første siden, eller forsiden som vi liker å kalle det. Og så er det RAFA, Royal Air Forces Association Norway, sin merke på baksiden for å symbolisere, hva skal jeg si, tradisjonene fra RAFA representerer jo 2. verdenskrig, veteraner, og så er det LMS som er den nye tiden, kall det da. Så da deler vi ut i. Først til deg. Og en til deg der borte. Takk Kristian for at du leder oss gjennom det her. Tusen takk, det var interessant. Så tusen takk til alle, vi kommer tilbake neste år med et spennende seminar hvor vi prater om beskyttelse av Norge og luftet.